I morgen sender det norske forsvaret ut et brev til bileiere over hele landet. Der står det at du i en krigssituasjon må være forberedt på å la forsvaret bruke bilen du eier ved behov. I alt forhåndsrekvireres 4155 sivile kjøretøy, fordelt slik på de ulike fylkene. Det er altså i Viken, Vestland, Troms og Finnmark at behovet antas å være størst, med mellom 600 og 700 forhåndsrekvirerte biler. Og for dem som får dette brevet, så vil de ikke få noen annen praktisk betydning enn at de nå er informert. Og ifølge Forsvaret er det et rent føre-var-tiltak, og rekvireringen gjelder for ett år av gangen og kan forlenges. Han har hatt Volvoen i fire år, og er ikke i tvil om hva som er det beste med firehjulstrekkeren. Det er jo at den tar seg frem overalt. Den kommer frem uansett terreng og underlag. Er det glatt? Der kommer den frem. Med andre ord, akkurat en slik bil Forsvaret har behov for. Det er jo som du ser en robust bil som kan gi oss en god kapasitet. Og derfor så har vi tenkt å forhåndsrekvirere dette kjøretøyet. 4155 bileiere over hele landet får i morgen brev i Altinn om at Forsvaret trenger bilen deres dersom det blir krise eller krig. Det vil i fredstid bety svært lite. De blir bare gjort oppmerksom på at vi er interessert i kjøretøy i tilfelle krise og krig. Forberedelse Forsvaret kun ute etter diesel- og bensinbiler. En sovende lov fra 1951 sikrer det juridiske grunnlaget for at det kan inndra bilene. Det tenker jeg er helt greit. Det er vel sånn totalforsvaret er bygd opp, at alle bidrar. En nasjonal ressursdatabase tilpasset Forsvaret sine behov er under oppbygging. I en tid der Russland samler store militære styrker rundt Ukraina, mener generalmajoren at det er viktig at denne nå blir tatt i bruk. Det passer veldig godt at vi forsterker beredskapen nå som verden ser ut sånn som den gjør. Det er jo noen av familiens medlemmer som er litt bekymret for hva de får tilbake. Da. Men jeg har sagt det at det er kanskje ikke den største utfordringen hvis det blir mobilisering.